Da skal vi ha et lite intervju med en av spillerne. Skal vi se. Her har vi da Risto Frensen. Hei, hei. Ja, hva skal du tenke om kampen i dag mot sykkelen? Det blir bra. Om vi vinner. Nei, jeg vet om vi vinner. Hva blir det letteste i dag da? Ja, det er jeg litt usikker på. Vi får spørre en annen enn her. Men Simen. Her ja, har vi Fredrik. Yes. Hva tror du om kampen i dag? Jeg tror det blir bra. Vi må ha masse energi. Vi må ja, heve oss for forrige kamp i alle fall. Energi, vi snakker om det. Hva han, er det pizzaen han har i buksa, Markus, eller? Ja, det er selvfølgelig et veldig sunt måltid før kamp. Mye egg og ja, egentlig litt sånn mild brødmat. Så det skal bli bra det. Masse glykogenlager, fylling. Det er fylt opp. Ja, ja. Så bare det. Det er bra.